Velkommen. Hva heter du for noe? Roger Nilsen. Ja, jeg er mest kjent for de fleste som den nye Jesus. Skal du synge i dag, da? Jeg skal synge Svart, en låt jeg har laget selv. Jeg legger en på YouTube. Scenen din, lykke til. Jeg gjør deg svart, svart, svart. Roger Nilsen gjør deg svart, svart, svart. Jeg er den nye Jesus, Jesus. Du vet det får deg svart, svart, svart. Du vet det får deg svart, svart, svart. Jeg er den nye Jesus, Jesus. Du kan ikke bytte plass og sitte fast i fettesoft. Du vet jeg gjør deg svart, svart, svart. Roger Nilsen gjør deg svart, svart, svart. Jeg er den nye Jesus, Jesus. Wow. Jeg har hatt en ganske lang dag og er litt sliten, og det der, det var en litt sånn balsam. Du står ut, det er en kraftig, flott stemme. Det er fra meg. Ja, nei, det er frysninger. Det er et soleklart ja fra meg. Uten tvil, ja. Ja. Roger Nilsen får deg